Fantastisk med sang og musikk. Og disse sangene om himmelen, det som over lyset, over for oss som tror på Jesus. Det lyset som lyser over livet vårt, over alle dager, at en dag skal se han. Jeg har lyst til at dere skal bli med meg inn i to hager. Den første hagen, Edens hage, som Gud skapte fantastisk vakker. Og Adam og Eva som fikk lov å leve i den hagen med alle trea og blomstra og frukt og bær og dyr og harmoni. Og kanskje de fleste av dere kjenner historien om Adam og Eva som ble lokket av den vonde slangen. Som fikk øynene opp for sin nakenhet. Og når de hører Gud gå i hagen, så får de behov for å skjule seg. Skjule seg bak fikenblad og gjemme seg langt inn i hagen. Det blir sagt i dag at mennesket i dag har en større grad av skam, skamfølelse, og en mindre grad av skyldfølelse eller følelse og erkjennelse av sin synd. Ut fra mitt møte med unge mennesker på bibelskolen, så tror jeg det mye sant i det. Mennesket skammer seg. Det noen som har sagt at fikenbladet i dag flyttet opp til ansiktet. En ikke god nok. En har behov for å skjule seg for andre mennesker. Men Gud påfører ikke Adam og Eva skam. Hva gjør Gud? Ja, han roper. Adam, hvor er du? Hvor er du, Adam? Han sier ikke, Adam, hva har du gjort? Adam, hvorfor en del av ikke et av tre var det du ikke forstod? Nei, Gud inviterer. Adam, hvor er du? Og Adam og Eva kommer fram og må erkjenne det de har gjort. Gud roper fortsatt til mennesket. Hvor er du? Hvor er du som er her i forholdet ditt til Jesus? Hva betyr han for deg? Er det noe du gjemmer deg for? Og Gud må vise Adam og Eva ut fra hagen. Men han gir ikke det. Han sender ikke det ut nakne. Han slakter et dyr, så lager han kle til Adam og Eva. Så de skulle slippe å gå nakne ut. Jeg og du er like Adam og Eva. I møte med Gud, så trenger oss kle. For å se den samme synda i våre liv og i våre hjerte som Adam og Eva hadde. Og se en del av det fallet, oss trenger kle. Og så gjenger mange tusen år fram, kanskje 4000-4500 år fram, til en annen hage. Den heter Getsemane. Kanskje mange av dere har vært i den hagen. Det er mørkt. Det er kamp. Noen synes det er så mørkt og tungt at de sovner. Så kommer det soldater inn i den hagen. Og da er det en som ikke gjemmer seg mellom trea i mørket. Men det er en som stiger fram i hagen. Jeg skal lese fra Johannes 18, vers 4. Jesus visste om alt det som skulle skje med han. Han gikk fram og sa til dem, «Hvem leter dere etter?» De svarte ham, «Jesus fra Nazaret», og Jesus sier til dem, «Det er meg.» Men også Judas som forrådte ham stod der sammen med dem. Da sa han til dem, «Det er meg!» Og de vek tilbake og falt til jorden. Da spurte han dem igjen, «Hvem leter dere etter?» Og de sa, «Jesus fra Nazaret.» Jesus svarte, «Jeg sa dere at det er meg. Er det da meg dere leter etter? Så la disse gå.» Jesus gjemte seg ikke. Hvorfor gjorde han det? Ja, fordi han ville kjøpe kle til deg. Han ville lage kle til deg. I hagen måtte det slaktes et dyr den første gangen for at Adam og Eva skulle få kle. For at jeg og du
skulle få en drakt og skulle møte Jesus med, så var det noen som måtte slaktes. Det var Jesus, like som et lam som føres bort for å slaktes. Han sier, «Er det meg dere leter etter, så ta meg og la disse gå. Og du kan sette inn ditt navn. Det som han sa, er det meg dere leter etter, så ta meg og la Anne gå. La Johan gå. La Roland gå.» Jesus gjemte seg ikke. Han steg fram, for han ville kjøpe en drakt til deg. En drakt som kunne passe inn i Guds himmel, så du kunne møte Gud med, uten å skamme deg. Med åpent blikk møte Guds ansikt. Og Gud nikket. Du er god nok. Du trenger ikke å skamme deg. Du er god nok i Jesus Kristus. Jeg håper du har fått ta på den drakta som Jesus har kjøpt. Han har kjøpt deg til alle mennesker gjennom alle tider. Hvert menneske som er unnfanget har Jesus kjøpt deg drakt til. Der er ei til deg. Har du fått den på? Jeg håper du har det. Salme 34. De så opp til ham og strålte av glede, og deres ansikt rødmet aldri av skam. Du skal aldri måtte skamme deg i møte med Jesus hvis du har den drakta på som han kjøpte når han ble slakta. Jeg skal lese ett vers til. Jeg har akkurat vært på Patmos med studenter fra Bibelskolen. Fordypa oss i Johannes' åpenbaring. Jeg skal lese ett vers av de som oss leser når vi er inne i grotta der Johannes fikk åpenbaringa. Der stender det i kapittel 5, i vers 9. Og de synger en ny sang og sier, «Verdig er du til å ta imot boken og åpne seilene på den, fordi du ble slaktet, og med ditt blod kjøpte oss til Gud, av hver stamme og tunge og folk og ett.» Kjenner du Jesus, han som steg fram i din plass? Hvis ikke du har den drakta på, så synes jeg du skal gå til Jesus og få den i dag. Skal du be? Takker deg, Jesus, for du ikke gjemte deg blant trea. Fordi du ikke drog deg tilbake. For du ikke falt for fristelsen og kallet på 1000 engler, Jesus, som kunne slå folk ned. Men du gikk veien helt til Golgata. Du ble slakta som et lam. For vår skyld. Fordi det måtte blod til. For en som var syndfri. Takk for du gjorde det for oss, Jesus. Takk for du gjorde det for alle mennesker til alle tider. Takk for det er en drakt som du har kjøpt, som passer til meg, som passer til hvert menneske. Du kjenner våre hjerte, og i dag så roper du på oss. Hvor er du? Jeg ber Jesus at hvis det er noen her som ikke kjenner deg, så må de få merke at du roper på deg i dag, og sier, hvor er du? Kom fram. Takk, Jesus, for at en dag skal oss få komme til din himmel og synge den nye sangen. Til deg, du som er verdt all ære og all takk i all evighet. Amen.